Mitt navn Ragnhild Tveitan, og jeg musikkprodusent for musikktilbudet I den kulturelle skolesekken I Buskerud. I år kommer 9 grader nord til deres skole. Vi kaller musikken vår progressiv etnisk musikk, sier Deepa. Sammen med storesøsteren Mira og kompisene Jakob og Jakob danner hun det som blir omtalt som et av Bergenbølgens nye stjerneskudd, 9 grader nord. 9 grader nord for ekvator finner vi byen Jaffna på øya Sri Lanka, hvor foreldrene til Mira og Deepa kommer fra. Det hele startet med søstrene Mira og Deepa sin fløyteduo. De ville ha forsterkninger og fikk med seg perkusjonist Jakob og bassist Jakob. Med instrumenter som blant annet bambusfløyte og kahun ville de ta publikum med på en musikalsk reise nærmere instinktene. Her kommer en liten smakebit. Jag kör min badylle, för nu drar nu man kör min badylle.